Hallo folkens, det er Tor Asbjørn her fra Tor Asbjørn sin kanal, som er som meg selv. Jeg skal vise deg litt grann matematikk her, noe som har noe med binærtallsystemet og heksadesimaltall og titallsystemet å gjøre. Og det skal brukes i forbindelse med en annen forklaring som jeg kommer tilbake til senere som går på dette, som jeg ser her. Det skal vi komme tilbake til senere altså, så det kommer i neste video. Nå skal jeg bare forklare en oppbygging, og jeg ble litt inspirert av Tom Jarle Christiansen. Han har en egen kanal, hvor han har lagt ut en del matematikkvideoer. Jeg forstår jo tingene selv sånn sett veldig godt fra før av, men jeg tenkte alligevel hvorfor ikke ta en forklaring på min måte. Han har sin måte, jeg har min måte, så, men oppbyggingen er jo, altså måten, fremgangsmetoden, den er identisk. Så nå skal vi bare skrive et tall i vårt titallsystem, og jeg tenkte å begynne med for eksempel tall 100, for eksempelvis, bare sånn med et kjent tall, et rundt og fint heltall. Bare tar vi og minsker den inn litt der, plasserer den midt på. Og hvis vi skal skrive det med binærtall, da skriver du, altså binærtall det er enten at du skriver 1 eller 0 for hver enkelt av disse plassene. Men binærtallsystemet skrev på vårt titallsystem da. Det er altså tallene 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 2048, 4096, 8192 og så videre og så videre. Det går bare, det dobler seg for hvert takk. Men jeg har tatt altså de 11 første tallene fra med 1 til og med 1024. Så hvis du skriver 1024, så ville det vært 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0 og 0. Så etter en tall, og så blir det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 nuller bak. Og det tallet betyr egentlig at det er 1 ganger 1024 pluss 0 ganger 512 pluss 0 ganger 256 og så bla bla bla, helt til det kommer til 0 ganger 1. Så det betyr egentlig at det er 1024, kort fortalt. Og hvis vi da skriver tallet 100 inni binærtallsystemet, så begynner vi å se på hvilket tall er større enn 100, og hvilket er hakket mindre enn, så vi må finne ut av hvor det ligger mellom henne. Så vi sier 100, det er altså større enn 64, men det er mindre enn 128. Så det vi sier nå, det er egentlig hvor mange ganger går 64 opp i 100, og siden du dobler binærtall, så vet vi at du kan ikke skrive 2 ganger, for 128 er for svært for 100. Så altså det går en gang med 64 opp i 100. Så det er altså 64 da, en gang. Men vi skriver det altså som tallet 1, vet du. Som jeg sa nettopp, binærtall skrives på måten 1 og 0. Som det står også er 1 og 0 ved binærtall. Så tallet 1, det går altså en gang 64 opp i 100. Og hvis vi sier 100 minus 64, så har vi altså tallet 36 igjen. Så altså tallet 36. Hvor mange ganger går 32 opp i 36, spør vi om her nå. Det går en gang. Og nå har vi altså 36 minus 32. Det er 4. Så vi skal helt ned til 4 egentlig her da. Så det vi spør om, hvor mange ganger går 16 opp i 4? Det går 0 ganger. Det er for svært. Og 8, det går egentlig altså 0 ganger det også, fordi at det er for svært. Så hvis det er større enn, så skriver du bare 0. Og er det mindre enn, så kan det være både, og holdt jeg på å si, det kan både være 1 og det kan være 0. Det kommer litt an på antall tall du regner ut. Så vi har altså nå 96, og vi skal altså ha 100 som er summen i vårt titallsystem, gjort om til binærtall. Men vi har altså, hvor mange ganger går 4 opp i 4? Det går en gang. Og da har vi ingenting til overs. Så tallene 2 og 1, det skriver vi som 0, for at de går 0 ganger opp i 0, kort sagt. Så 0 ganger 1, det er 0, pluss, så kan tenke at det står pluss der, 0 ganger 2, det er altså 0, pluss 1 ganger 4, det er 4, pluss 0 ganger 8, det er 0, pluss 0 ganger 16, unnskyld, det er 0, pluss 1 ganger 32, så da har vi så 32 pluss 4 som er 36, pluss 1 ganger 64, som altså da vil tilsvare at vi får tallet 100 til sammen. Så det er kort fortalt det vi skriver her. Det er altså 1 og 1 og 0 og 0 og 1 og 0 og 0. Fordi at vi spør hvor mange ganger går disse tallene her opp i den summen som er 100 her da. Og så er vi da på heksadesimaltall, så deler vi det opp i 4 grupperinger. Må vi ta det som heksadesimaltall, eller heks, som de bare forkorter det HEX på engelsk. Så tar jeg en litt blåfarveaktig type, den er kanskje litt for lite blå i seg, den er kanskje litt mye lilla i forhold til blått, så jeg tar en litt mer blåaktig farve. Og setter opp en strek bare for å skille. Vi skal altså ha 4 tall. 1, 2, 3, 4 her. Ja, den skulle egentlig ha vært sånn. Da ser det litt mer rett ut. Og så skal vi si at vi skal ha 4 tall til, men nå har vi bare 3 her. Så 1, 2, 3. Og hadde dette tall til, så hadde det stått cirka her, og så hadde det kommet en strek ned her. Sånn cirka. Men det trenger vi altså ikke i dette tilfellet. Og for hver kan du si at vi kan si at det her er en blokk med 4 tall i, og her er en blokk med 3 tall som egentlig er 4 da. Så det står egentlig 0 foran der. Fordi at det er for svært tall uansett. Så vi stryker de egentlig bare vekk når de er alt for svære. Men så lenge vi har, vi teller altså ned til og med 1 ifra det tallet som er akkurat mindre enn, lik eller mindre enn det tallet der. I forhold til der. Så altså hadde det vært tallet 128, så hadde det stått 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, ikke sant? Og da hadde du skrevet på den måten her nede. Og så hadde du delt opp, og så skrev du egentlig bare en enkel 0 her, og så hadde det kommet en sum her som er altså 1. Så en enkel 1, og ja. Men nå skal vi skrive som egentlig heksadesimaltall. Og det er litt annerledes, for du ser at det 16-tallssystemet, så går tallene som 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Det er det samme tallet som vi bruker 10-tallssystemet vårt. Og du kan si altså vi teller egentlig 10, 11, 12, 13, 14 og 15. Men i heksadesimaltall så bruker du noe som heter A, B, C, D, E og F. Og da blir det litt annerledes å tenke på en litt annen måte her. Så det er vi egentlig kort og greit gjør når vi skriver som heksadesimaltall. Så jeg tar bare og velger den grønnfarven igjen. Fram med den. Da begynner vi på den blokka som er lengst til venstre. Så vi skriver det fra venstre til høyre. Og da kan vi tenke at vi begynner altså her med ikke eneplassen, der det er 0, men det er en 2-plass og en 4-plass som er tatt i bruk. Og 2 og 4, det blir som kjent altså tallet 6. Så tallet 6 der. Og så laver jeg bare et mellomrom, bare for å tydeliggjøre litt at vi er på høyre siden av den blokka her nå. Og da har vi 0 enere, 0 toere, men vi har 1 firer og 0 åttere. Så vi har altså tallet 4. Så vi skriver det på den måten der. Da har vi tydeliggjort det, vil jeg påstå egentlig. Og jeg skal ta et annet eksempel også etterpå, bare for å vise bruken av A, B og C og D og E og F. Ikke for å bruke alle de, altså, men bare ta eksempel på det. Så altså, tallet 100 i vårt 10-tallssystem, det blir tallet 64 i 16-tallssystemet. Så man også, bare for å tydeliggjøre hvilket tallsystem det er, så skriver vi altså det her i 10-tallssystemet. Det er ikke håndskriften min veldig fin, så derfor beklager det. Men jeg skal i hvert fall skrive sånn tydelig som mulig der. Og her har vi altså i 2-tallssystemet, eller binærtallssystemet. Og så har vi altså 16-tallssystemet her. Her har vi altså 3 forskjellige måter å skrive tallet 100 på i vårt eget 2-tall og 16-tallssystem, eller binær- og heksadesimaltall som det egentlig heter, heksadesimaltallsystemet, som også står skrevet i parentesen her. Og hvis vi da skal skrive dette om, så hvis vi da bare tenker at vi stryker vekk 100 her nå, hvis vi tenker at den er borte vekk, at den ikke står der, men vi skal gjøre altså om på enten denne måten, eller denne måten her, som vi har skrevet her nede. Så akkurat nå så later vi som at det tallet er egentlig borte vekk. Så vi bare setter sånn et rødt kryss foran der, bare sånn for å unngå at vi liksom skal ikke se det. Så ser vi på det tallet her, 64. Hva blir det når vi skal gjøre det om til vårt titallssystem? Det kan jo bli litt annerledes måte å tenke på. Blir det ikke det da? Altså den letteste måten å gjøre det på når du går fra 16-tall til 10-tallssystemet, etter min mening, det er å bruke i samme måten binærtallssystemet. Så hvis vi nå tenker også at vi ikke bruker det som står ovenfor her, da har vi altså tatt vekk de to måtene der. Og nå bare for å zoome ut litt, og forstørre litt. Så hvis vi gjør noe sånn, da har vi gjort det så at nå ser vi ikke det som står ovenfor. Nå har du selvfølgelig sett det, men lat som at du ikke har sett det. Jeg kan godt finne på en annen oppgave bare for å gjøre det litt mer vanskelig, siden du allerede egentlig vet svaret. Men det her er bare for å vise da. Så altså 64. Vi begynner da med høyre siden og går til venstre siden for å få mest mulig tall som vi vel får det liksom tålig greit passert i hvert fall. Så hvis vi tenker 4 i forhold til binærtallssystemet, så men vi kunne ha sagt altså 4, vi vet at 4 i 16-tallssystemet er også 4 i vårt eget tallsystem. Det vet du jo egentlig. Men det er ikke det man har sagt at tallet 6 her blir det samme som 6 i vårt system, for det ville være 6 pluss 4 som er lik 10, og da skjønner du at det er noe som mangler her. Så det vi gjør da, vi skriver egentlig 4 i binærtallsystemet, som altså er 0 ganger 1, pluss 0 ganger 2, pluss 1 ganger 4, og husk, vi skulle ha 4 tall på høyre siden av streken her. Så altså vi skal ha 4 tall her som utgjør en eller annen sum, som altså er 4 her da. Så det er 0 ganger 8. Og så sier vi at det tallet 6, det er da i forhold til at vi bruker 1, 2, 4 og 8, så er 6 mindre enn 8, men det er større enn 4. Så vi vet at vi skal ha et 4-tall, og vi skal egentlig da ha et 2-tall selvfølgelig. Så vi begynner med tallet 1 her. Det er altså 0 ganger 1, men vi har 1 ganger 2, og vi har 1 ganger 4. Så altså 4 og 2, det er da 6, pluss, ja, det vet du selv, at det er da 0 ganger 1. Og så tenker vi her at vi begynner på nytt igjen. 0 ganger 8, og så hadde vi... Ja, unnskyld meg nå. Nå roter jeg litt grann selv, faktisk. Sånn kan det gå. Ja, jo, det blir for så vidt riktig det, for at vi begynner på den nye blokka da. Så vi sier 0 ganger 8 pluss 1 ganger 4 pluss 0 ganger 2 pluss 0 ganger 1. Og når vi skriver dette her nå over til vårt titallssystem, så må vi huske at vi egentlig kan skrive det som et plusstegn her, et plusstegn her, og et nytt plusstegn der. Og så fortsetter vi til vi kommer til det tallet som er lengst til venstre. Så det vi egentlig nå har skrevet, det er 0 ganger 1, og så har vi 0 ganger 2, og så har vi 0 ganger 4. Nei, unnskyld meg nå. 1 ganger 4, unnskyld. Jeg merker det var noe som ble galt her. Så vi tar og skriver den på nytt, vi. 1 ganger 4. Og så har vi 0 ganger 8 og 0 ganger 16. Men så har vi 1 ganger 32. Og helt til slutt 1 ganger 64. Så det har vi altså så glemt. Ja, vi har et plusstegn imellom der. Det er bare litt langt imellom her, skal vi se. Hvis vi tar og flytter litt på det her, så ser det mye bedre ut med en eneste gang her. Ja. Bare få den langt nok til høyre, sånn. Nå er ikke dette noen veldig fin håndskrift, og det vet jeg at jeg sliter med. Jeg har aldri hatt noen pen håndskrift, og det må jeg bare beklage. Så hvis vi skriver det på den litt tydeligere og fine måten, så har vi altså en... Så har jeg det litt mørkt her nå, så jeg ser ikke ordentlig på tastaturet. 64 pluss 1 ganger 32, så tar vi og skriver det litt mer samlet bare. Og nå skriver jeg på en måte som blir feil å skrive på matematisk faktisk. Du skal egentlig bruke parenteser her. Det blir litt mer riktig på matematisk å si. Så skal jeg bare skrive det ferdig her. 0 ganger 8 pluss 1 ganger 4 pluss, her har vi altså, da hadde vi 1, 2 og 3 1-taller, da har vi brukt de 3 1-taller. Så de to siste er egentlig bare å skrive 0 ganger 2 pluss 0 ganger 1. Og da kan vi egentlig 64 pluss 32 pluss 4. Nei, det var ikke det jeg skulle gjøre nå selvfølgelig, men ok, fort gjort. Jeg skulle egentlig flytte det opp her i linje. Så skriver vi at dette her da blir lik 100. Kort fortalt, det er egentlig det vi skriver. Men nå vil jeg bare vise fremgangsmetoden eller fremgangsmåten på dette. Så her ser jeg at det blir veldig tankt om plassen, så vi skriver den siste 0-gangen inn på samme linje som tallet 100 egentlig er på. Så, ok, da har vi vist det på en måte. Og hvis vi nå tenker at vi skulle skrive med A, B, C, D, E, F, et eller annet sånt lignende. Nå gidder vi ikke å skrive det så himlende svært, for da kan det ta lange tider å bli ferdig. Så hvis vi skriver da, bare fjerner vekk alt som er ovenfor her. Så nå har jeg fjernet vekk det fra toppen også og ned. Så nå er det ikke noen ting igjen der. Så hvis vi nå tar og skriver for eksempel et annet tall, vi gidder ikke gjøre det for svært, så vi gjør det veldig enkelt. Vi tar for eksempel 2A. 2A. Det kan jo for eksempel være et fint tall å skrive i 16-tallssystemet. Så må vi bare få gjøre det veldig klart og tydelig. Vi bruker så også 48, som vi skriver den til 24 for eksempel. Og hvis vi nå skal skrive dette i vårt 10-tallssystem her. Ups, ikke 9, men ikke 19-tall, men 10-tall. Hvis vi tenker altså tallet A, altså bokstaven A, egentlig er tallet A, så hadde vi egentlig det, altså vi vet jo at det var 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, da har vi 10-tall allerede, så tallet A er egentlig tilsvarende tallet 11 i vårt system, så det er nevnt. Unnskyld, altså det er tallet 10 i vårt system, men det blir det 11. tallet i rekkefølgen, det var det jeg skulle si. Så hvis vi tar og skriver, ja, den her der kunne egentlig ha vært, det kunne egentlig ha vært svart, det tallet der, ups, ja, ok, vi glemmer det, skulle egentlig ha vært svarte tall et sted, hvis vi tar og skriver de som svarte, store tallene der, sånn, og så er det størrelse 48, vet vi. Så da får vi bare gjort det litt tydeligere at da bruker vi den størrelsen der. Så altså A, det var lik 10 i vårt 10-tallssystem. Men i binærtall så er det egentlig det samme som altså 10, er det samme som 8 og 2, så vi skriver egentlig da 1, som er 1 ganger 8, pluss 0 ganger 4, pluss 1 ganger 2, pluss 0 ganger 1. Det tilsvarer altså A, som er 10 i vårt tallsystem. Så hvis vi sier det, altså det er, da blir 2 pluss 8, vet vi. Så må vi bare for å få kladda litt her, så skriver vi egentlig 2 pluss 8. Og så skal vi ha da, må vi egentlig huske at vi skriver altså A. Det er altså summen 1,0, 1,0. Og tallet 2. Da har vi egentlig en toer og ingen enere. Og det vil si, altså nå har vi kommet til, det var 8, 16, 32. Så nå har vi altså tallet 32, pluss tallet 2, pluss tallet 8. Så kort sagt, det er 2 og 8, det er 10, pluss 32, det er 42. Og hvis vi da tar og sjekker med kalkulatoren som er fasiten her da, så gjør vi tallet, bare inn på programmet igjen, tallet 42 i vårt desimaltall, skal tilsvare 2A i heksadesimaltallet, og det er tallsystemet. Og det ser vi altså stemmer. Og nå skjønner jeg kanskje grunnen til at jeg ikke vil bruke noe sånt som F og sånne ting. En FF for eksempel som er 200 og, ja, det er vel 256 mener jeg på å huske. Ja, 255, unnskyld. Ikke 256, men 255 faktisk. Jeg tenker bare automatisk nå. Totalsystemet kommer altså da en litt for høyt i forhold til det jeg satt og tenkte her nå. For du vet at F, det er det samme som egentlig 15. Så hvis vi skriver F, og da blir det en litt annen utregning på det. For da skriver vi egentlig at det er altså, hvis vi sier FF, og gjør det om til binærtallet, så tallet F, det er 15, vet vi, i vårt titallsystem. Og 15 i binærtallsystemet, det er det samme som tallet 8 og 4, ja, 8, 4, det er 12, pluss 3, 8 pluss 4, det er 12, pluss 2, pluss 1, det er alle de 4 tallene til sammen, så det er egentlig 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, og 1, da ser jeg at det stemmer at da går det opp i opp med binærtallsystemet, og så har vi jo da altså 1, 1, 1 og 1 foran dette. Her går skillet mellom de to blokkene som vi snakket om i stad, som vi delte det opp i to blokker eller to separate deler om du vil. Så her har vi altså da 1 pluss, altså 1 gang 1 pluss 1 gang 2 pluss 1 gang 4 pluss 1 gang 8 og så videre. Så vi altså sorterer dette, så blir det 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128. Og da kan jeg skjønne at da blir det litt sånn der å sitte og ta det i hodet, det gidder man egentlig nesten ikke i det hele tatt å prøve på. Så det vi kort og greit gjør, vi jukser bare litt grann, tar og kopier og limer dette inn, og dette er som binærtall, limer inn som binærtall, og skriver det ut som desimaltall. Og da får vi altså 255 der. Og det stemte jo når at jeg skrev FF her. Og i 8-tallsystemet så tilsvarer det 377. Så det, men det er et annet tallsystem som ikke vi kommer inn på her. Så det var denne videoen for nå. Så vil jeg ønske deg en fin dag videre. Ha det godt.